Velkommen til nytt foredrag, og denne gangen det om anal sex. Og vår foredragsholder skal snart få introdusere seg selv. Jeg vil bare fortelle deg at dette en del av NYT-festivalen, og Sustainable Passions ansvarlig arrangør, og et festivalteam på 8 personer og pluss da mange frivillige gjør dette mulig. Og vi vil takke Helsedirektoratet og Fritt Ord for støtte, og vår hovedsponsor Handy. Velkommen, Aud. Takk og takk. Da det oss igjen. Hvis det det første foredraget dere hører, så håper jeg dere synes det bra. Hvis dere har hengt med helt tid, så jeg kjempeimponert, for det ganske arbeidsomt å sitte og se på Zoom hele dagen. Så det bra. Bra at dere med, dere som ser på. Jeg heter Aud Jektvik. Jeg sosionom, og jeg har videreutdanning i seksologi og funksjonshemminger. Og så studerer jeg for å bli seksologisk rådgiver i Danmark nå. Jeg skal snakke litt om analsex i dag. Først så vil jeg bare gjøre det helt klart at alle har et rumpehull. Stort sett uansett kjønn og sånn her, så kan man ha analsex. Det finnes selvfølgelig noen veldig, veldig få unntak. Men det er veldig universelt. Det er ingen grunn til å vente med å teste analsex til du har en partner heller. Det er bare å prøve seg fram. Og det må også sies at hvis det noe du litt engstelig for, så kan det være fint å ha øvd eller testet litt på forhånd alene før du prøver med partner. Bittelitt kort om anatomi. På denne tegningen så det en person med penis som er avbildet, og da ligger prostatakjertelen en sånn liten fingerlengde innenfor analåpninga. Og den synes veldig mange at det fryktelig behagelig at bli stimulert. Det masse nervevendinger der, og mange kan få orgasme bare av å få stimulert prostata. Hos mennesker som ikke har penis, som har vulva, så det ikke prostata der. Men det likevel masse nervevendinger i rumpehullet, ikke så mye lenger inn, og også selvfølgelig i rumpa som helhet, og det kan man jo liksom kombinere hvis man driver med analsex. Og så det jo da gjerne endetarmen man på en måte putter ting inn i når man har analsex, ikke noe særlig lenger opp. Det er viktig å vite om endetarmen at den ikke fukter seg selv på samme måte som vagina gjør. Det kan være litt fukt der, men ikke nok gjerne til å ha penetrerende sex. Og så den ikke like elastisk, så den må trenes over tid hvis man skal ta imot større ting. Man må ha litt tålmodighet. Kort om sikkerhet. Det jo sånn at analsex, der det også risiko for seksuelt overførbare sykdommer på like linje med andre typer sex. Man kan få små rifter, enten i tarmen eller i åpninger, men de gror oftest av seg selv. Hvis du opplever at du får blødninger, små blødninger, så går de også ofte over av seg selv. Men hvis du bekymrer deg for enten rifter eller små blødninger, så det ikke noe gærlig å gå til lege og snakke om det. Spør om hva man kan gjøre. Og særlig hvis det blir verre, så anbefaler jeg å gå til lege. Det viktig å tenke på at det andre typer bakterier i rumpa enn det på andre steder i kroppen. Derfor så bør man ikke gå fra for eksempel vaginal eller oralsex til fra analt til vaginal eller oralsex hvis ikke man bytter kondom i mellomtida, eller sånn. Det ikke sånn at man vil utvide seg og få problemer med å holde tett, så lenge man ikke ødelegger lukkemuskelen. Det det mange som bekymrer seg for, og det litt den samme myten som at på en måte vagina vil utvide seg. Det
ikke, som regel ikke sånn det Og det veldig, veldig liten sjanse for å få prolaps. Det at musklene I mellomgulvet mister styrke, og at organene glir ned, eller at man får lekkasje. Det skal ganske mye til. Men det selvfølgelig viktig å tenke på sikkerhet likevel. Det veldig fint å bruke kondom, også på leketøy, eller slikkelapp hvis man har oralsex. Og så det veldig fint å bruke prep, særlig hvis man en mann som har sex med andre menn, sånn at man sikret mot HIV-smitte. Det veldig viktig å ta det med ro. Det et viktig sikkerhetstips. Mange har blitt påvirket av porno, der man gjerne går veldig rett på sak. Man får se at man bruker glidemiddel og så videre. Og det går veldig fort for seg, og det gjerne store leketøy eller stor penis når man penetrerer. Men I virkeligheten så må man varme opp, bruke tid og bruke glidemiddel. Det med glidemiddel kommer vi litt tilbake til. Det viktig at leketøy man bruker har utvidet bunn, med mindre de kan festes på utsida på andre måter. Fordi at hvis man putter inn et leketøy som ikke har utvidet bunn, så kan det forsvinne inn. Sånn fungerer tarmen. Ikke bare det dumt fordi det kan skade tarmen lenger inn når du ikke har kontroll på det, men I verste fall så må det fjernes kirurgisk. Og amerikanske akuttmottak publiserer faktisk hvert år lister med ting som funnet I innetarmen på folk. Og her ser vi noen eksempler av røntgenbilder. Det en sprayflaske, julegodteri, et egg, og så det en Buzz Lightyear-figur fra Toy Story, en ølflaske og et sånn syltetøyglass eller sånn norgesglass for å oppbevare ting I. Og selvfølgelig skal man gå til lege hvis man trenger hjelp, men det jo best å unngå da, sånne ting. Det finnes veldig mye bra leketøy som egnet for analsex. Glidemiddel. Her det en veldig fin glidemiddelfontene som heter Touch. Jeg veldig imponert over at katta bare ligger der og ikke leker med glidemiddelet. Det hadde helt sikkert katta mi gjort, så jeg kunne ikke hatt en sånn. Touch varmer opp glidemiddelet og gjør det sånn at du kan bare stikke inn leketøy eller fingrene for å liksom ta mer. Men det viktigste med glidemiddel at man skal bruke det når man har analsex. Det kan man gjøre både med munnsex og penetrerende sex og andre ting. Det viktig å bruke nok glidemiddel. Gjerne fyll på underveis. Og riktig type. Jeg anbefaler silikonbasert glidemiddel så lenge du ikke bruker leketøy som laget av silikon. Fordi vannbasert ligner mer på kroppens naturlige fukt og blir trekt fortere inn I kroppen sånn at det ikke virker like lenge. Og hvis du har sett for eksempel I porno at noen bruker spytt, så det ikke spesielt egnet som glidemiddel, fordi at ikke gir det noe særlig god glid, og det forsvinner veldig, veldig fort. Ja. Så det mange som lurer på det med rengjøring når man skal ha analsex, fordi mange tenker liksom på analsex som litt sånn skittent, og for noen så kan det gjøre det ekstra opphissende og litt forbudt, mens for andre så kan det være litt stress. Og jeg vil si at sex kan jo være litt skittent. Det at det kan komme litt avføring noe man egentlig bør akseptere hvis man skal ha penetrerende analsex. Selv om man tar forhåndsregler, så det nesten umulig å være helt sikker på at det helt rent. Og kroppen vår gjør av og til veldig sånn uforutsette ting. Så det noe man gjerne bør være litt sånn forberedt på. Og man trenger slettes ikke å like at det kommer søl hvis det gjør det. Men det veldig viktig å ikke påføre skam på mottaker hvis det gjør det. Mange tenker at man må skylle tarmen før man har analsex, men det må man ikke. Noen liker å gjøre det, enten fordi at det føles godt å skylle, eller fordi at man liker å føle seg så ren som mulig. Det selvfølgelig helt fint. Da kan man gjerne bruke en sånn flaske som det bildet av her, som man putter vann I og fører den spissen opp I endetarmen og klemmer ut vannet. Og vannet bør være kroppstemperert, og så bør man ha litt glidemiddel på spissen. Alltid glidemiddel.
Og det holder gjerne med en runde med vann. For liksom sex med fingre eller en penis. Men hvis vannet ikke rent når det kommer ut etter en runde, så kan du gjøre det flere ganger helt til det helt rent. Og da det viktig å holde seg i nærheten av toalettet. Det tar vanligvis kort tid før vannet vil ut igjen. Det veldig viktig at vannet ikke for kaldt, for det kan gi kramper. Og ha gjerne litt saltvann i vannet. Salt i vannet og lage saltvannsoppløsning. Ikke bruk såpe, som det mange som anbefaler, for det kan irritere tarmen unødvendig. Hvis du skal ha analsex som går djupere, hvis du for eksempel skal fistes eller bruke langt leketøy, så kan det være fint å rense mer enn bare den ytterste delen av tarmen. Og da kan du fylle for eksempel 6-10 sånne ballonger med vann, og prøve å holde igjen og på en måte få ut alt samtidig. Og der er det også sånn at du gjentar til vannet er klart. Sånn type rensing bør ikke gjøres mer enn en gang hver dag. For hvis man gjør det for ofte, så kan tarmen miste evnen til å tømme seg selv. Men når det er sagt da, om sånn dusjing, som det kalles på engelsk, så er det ofte mer enn nok med liksom, å rense med en våtserviett eller å vaske med såpe og vann på utsida. Hvis du ikke nettopp har spist, så skal det ikke være på en måte matrester i tarmen. Mange tenker først og fremst på analsex som penetrerende sex, og det er veldig forståelig. Det er ofte stort fokus på penetrering når vi snakker om sex. Men det finnes mange andre muligheter. For eksempel rimming, som kalles anilingus. Og her ser man da en dame som sitter på toppen og blir rimmet av en mann. Kan man tenke seg? Rimming betyr jo da munnsex analt. Og det kan være slikking, suging og utforske på en måte området med tunga og munnen. Og det føles veldig behagelig for mottaker ofte, særlig hvis man klarer å slappe ordentlig av og liksom nyte følelsen. Og det kan gjøres i mange forskjellige stillinger. Litt om leketøy til analsex. Det første rådet er å ikke begynne for stort, begynne gjerne smått. Når man går i en leketøysbutikk eller kikker på nett, så er man kanskje litt sånn kåt og opphisset og tenker «Åh, det her skal bli så deilig», og så kjøper man noe stort som man føler seg litt modig. Og det er selvfølgelig kjempegøy å bruke store leketøy hvis man liker det, men kjøp gjerne noe litt smått i begynnelsen og varme opp med, sånn at man ikke kommer hjem og blir skuffet fordi man ikke får det til å funke. Man må varme opp, som sagt, fordi det ikke utvider seg like mye som vagina, eller like fort. Og det finnes leketøy både til penetrering og andre typer. For eksempel buttplugs, som de fleste har hørt om. Her er det en buttplug med hale på, som kan pynte litt opp. Det finnes dildoer, eller prostatastimulatorer, som gjerne har en sånn fasong som gjør at den skal stimulere prostata ekstra godt. Vibratorer kan brukes analt, både inni og utenpå. Strap-bånder skal jeg snakke litt om. Og så går det an å gjøre figging. Figging er det at man skreller ingefær og putter det i analt. Og mange synes at det gir en behagelig eller ubehagelig brennende følelse. Og det kan gjerne kombineres med spanking i BDSM eller sånn. Det er litt for viderekommende, men det er et tips. Det går også an å bruke elektrisitet. Sånne e-stimsett. Klyster, det å sette klyster, kan være analsex i seg selv, hvis man synes det er opphissende. Eller det å rengjøre. Og se gjerne på størrelsen når du bestiller på nett, sånn at du ikke ender opp med den til høyre når det du egentlig ville ha var en lillefinger, eller omvendt. Veldig greit å se på mål. Litt om strap-on. Strap-on er ikke en ny oppfinnelse. På 1800-tallet i Norge så ble strap-on kalt for løsfyr. Jeg synes det er et veldig charmerende ord. Og en strap-on er jo da en sele med dildo, eller en truse med dildo, til for å penetrere noen analt med. Og det finnes også strap-ons, eller
varianter der de er dobbelt, sånn at du kan ha den ene delen i vagina, og så er det en som stikker ut som du kan penetrere en annen person med. Det å bruke strap-on kalles pegging når en kvinne gjør det på en mann. Men jeg synes det er litt rart at man på en måte trenger et eget ord for det når det er en mann som er mottaker og en kvinne som er giver, og det liksom hinter litt til meg om at mange assosierer analsex med det å være homofil. Og det er litt trist, fordi det er jo absolutt ikke noe skamfullt med analsex, uansett hva slags kjønn man har. Og jeg vil ikke at liksom, homofobi og sånn skal blandes inn i det. Det at heteromen føler at de trenger et eget ord, er litt sånn tvilsomt, synes jeg. Det å ta noen med strap-on kan gi en følelse av makt. Det kan være en interessant endring i rolle, eller bare være veldig artig. For kvinner som ikke har pult noen før, så er det ofte overraskende å se at det er skikkelig hardt arbeid, og det kan gi en ny på en måte, respekt for partners innsats. Mange uttrykker at de bruker strap-on for partners glede, at de får ikke noe fysisk ut av det selv, mens andre liker det veldig godt selv fordi det gir en følelse. Man kan også putte en trusevibrator innom strap-onen hvis man har klitoris, for å bli stimulert samtidig. Og her har vi da en gammel illustrasjon av to kinesiske, tror jeg, kvinner som har sex med en maske, for å vise litt kreativitet. Det å ha analsex med penis, det er noe som mange har prøvd. Cirka 40-50% av menn og kvinner har prøvd analsex med en av et annet kjønn. Og blant homofile menn så er det sånn at opp til 90% har prøvd analsex. Men det er bare 55% som regner det som sin primære måte å ha sex på. Mange prioriterer munnsex eller håndsex. Og det er viktig å på en måte ta livet av sånne myter, tenker jeg, om at man antar at alle homofile menn har analsex, for det stemmer ikke. Og så er det viktig, hvis man skal ha analsex med penis, at man gjerne varmer opp med fingre eller en buttplug på forhånd. Det er mange som blir litt avskrekket av analsex, fordi at man går litt for fort fram den første gangen, man bruker ikke nok glidemiddel, eller man bruker for stort leketøy. Så det er veldig viktig hvis man vil at dette skal utforskes mer, at man tar det med ro i begynnelsen. Så blir det gjerne en mer positiv opplevelse, og noe man kanskje har lyst til å gjøre mer. Og så er det jo sånn at fordi vi har snakket veldig mye mer om analsex de siste årene, det har vært mer synlig i media, det har vært mer av det i porno, så er det mange som føler at det er noe man er nødt til å prøve. Men det er det jo ikke. Det er kjempefint med analsex for de av oss som liker det, men det er ikke noe man er nødt til å gjøre, selv om det er mye snakk om det. Det er viktig å huske på. Og så lurer jeg på om det er noen av dere som har stått og sett på som har spørsmål. Ingen spørsmål, nei. Det begynner kanskje å bli litt sent på dagen for spørsmål. Så da vil jeg si takk for meg. Følg meg gjerne på Instagram eller på Facebook, @snakkomseksualitet. Og send meg gjerne tilbakemelding på e-postadressen som står her, med ris og ros til foredraget. Det er alltid interessant å gjøre foredragene bedre. Takk for meg.